Bård Wiggen, velkommen til Stabæk. Du kan takk. Jo innlede med å si hvordan denne prosessen har vært og hvordan du endte opp I Stabæk. Takk for det. Nei, jeg fikk jo en henvendelse for en 14 dagers tid siden, og da har jeg jo vært uten jobb siden jeg fikk sparken I København I oktober. Ja. Og det har egentlig vært fint. Altså, jeg har trengt en pause, og etter hvert så ble jeg utålmodig, og når henvendelsen kom så synes jeg det virket interessant. Så ung og spennende spillergruppa. Jeg kjenner jo Eirik litt fra før, og så det var ikke, jeg tror det var ikke så vanskelig å overtale, faktisk. Herlig. Hva tenker du at du skal komme inn og bidra med her? Nei, det jo et hull I trenerapparatet etter at Janne forsvant, så det jo naturlig at det kommer inn en mann. Jeg håper jo at jeg har jo mye erfaring fra forskjellige klubber, så jeg håper at jeg kan komplementere trenerteamet med min erfaring. Og så være en sparringspartner til Erik, til resten av trenerteamet. Så håper jeg at mine referanser på internasjonalt fotball og sånn kan gi et lite løft både inn I teamet og inn I laget. Ja. Når du ser Stabæks situasjon her, hva tenker du, hva må vi gå løs på? Nei, det handler jo om å få poeng, så det er jo det som det overordnede målet å berge plassen. Det mye man kan gå løs på, men ja, det ganske jevnt, og det er ikke Real Madrid som ligger rundt oss på tabben heller, så det er absolutt muligheter. Det liksom handler om å komme inn litt I flyten og vinne et par-tre kamper på rad, så man plutselig opp på tabben. Hvor godt kjenner du norsk fotball nå? Du har jo vært litt ute og reist. Og du fortsatt oppdatert? Ja, sånn noenlunde. Jeg har jo sett de siste Stabæk-kampene og rimelig oppdatert på norsk fotball. Jeg har jo sett det på TV. Så jeg føler vel at jeg OK oppdatert og har jo fulgt med noen enkelte lag mer enn andre. Så jeg føler jeg OK forberedt, ja. Vi gleder oss til å se deg videre ut på feltet. Det godt å se at du I gang.